kan jeg vente med å være full til etter vielsen da? Ok, da tar jeg litt for full da. Nei, da må, altså, hvis det konstant, så må jeg ta flekkene på brudekjolen. Ja, for jeg synes det er slitsomt å tenke på at man har leppet sitt på tennene hele. Bytte tre ganger. Så jeg tar at de ikke kommer i begravelsen da. Det har sikkert ikke vært så veldig, veldig. Det sier litt kanskje da, om hvilken person man er, men skit også. Jeg tror folk er mer misfornøyd hvis det er for lite drikke. Så da tar vi litt kald mat da. Oi. Nei. Følges opp av veksten. Det går sikkert bra det, tror jeg. Jeg kan følges opp av to, jeg.